dere vet, dere som følger meg, så har jeg vært på utredning på IDPS for å få psykolog og sånn. For de som ikke har sett videoen, så kan jeg linke den inn på boksen, men jeg fikk hvertfall psykolog. Og jeg var overveldet. Jeg fikk jo høre på timen at jeg kom til å få innkalling i la januar. Noe som var veldig sånn, wow, så fort, så bra. Fordi jeg ser hvor mange som sliter med å få tak i en psykolog, og at de bare får avslag. Så jeg får nesten dårlig samvittighet av å få det så fort da, hvis dere skjønner hva jeg mener. I den videoen så snakket jeg jo om at jeg hadde lyst til å fortsette med å lage videoer om dette her, og det hadde dere også lyst til. Og jeg har lyst til å takke dere for kommentarene på den videoen, og tilbakemeldingene jeg har fått, og det har vært mennesker som har søkt psykolog på grunn av videoen, det er mennesker som har innsett at jeg skal ikke gi opp på grunn av videoen, og det er liksom bare what da. Jeg blir så målløs da. Hvordan enkelt ting for meg kan være så livsnødvendig for andre, det synes jeg er vanskelig. Vanskelig. Men det er ikke derfor jeg snakker til dere nå. Jeg har fått brev fra Diakonhjem sykehus, og jeg håper at det står. Hei, du får time i morgen. Ja. Nei, men de spurte meg jo faktisk om jeg ville ha mann eller dame. Og jeg bare, det har jeg ikke tenkt på. Mann, kanskje? Fordi jeg har liksom mer positive erfaringer med mannlige psykologer versus damer. Jeg har fått en mann. Oi, allerede time 1. februar. I dag så er det jo 18. januar, det er om 2 uker. Du har fått time ved Almenpsykiatrisk Poliklinikk, voksenpsykiatrisk avdeling, vinneren hos overlege. Overlege? Betyr det psykolog? Hvorfor står det ikke psykolog? Jeg vet jo hva overlege på et sykehus er. Det er liksom the boss. The big boss. Er det psykiater liksom? Er det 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 betyr? Ok, men uansett da. Jeg er glad, jeg fikk en mann. Skal jeg google hvordan han ser ut? Nei, jeg skal ikke det. Dette blir bra. Nå, 1. februar. Dette blir en bra start på året her. Jeg har min første psykologtime i morgen. En av mine problemer, holdt jeg på å si, er at jeg synes det er vanskelig å kjenne på hvordan jeg føler det. Når noen spør meg om det går bra, så vet jeg ikke hva jeg skal svare. Jeg bare føler jeg på en måte lever veldig på overflaten, og ikke... det blir så dumt å si det også, fordi jeg er en veldig følsom person. Jeg kjenner mye på følelsene mine. Men samtidig så synes jeg det er vanskelig å... Jeg vet ikke. Om jeg på en måte bare ignorerer tanken på å grave dypt, jeg vet ikke. Men det er det her jeg skal få hjelp til. Jeg er ikke nervøs enda. Men jeg tror jeg kommer til å bli det i morgen. Jeg skal ikke være der før 12:30. Men det som er digg, er at det ligger på vinneren. Jeg skal jo tilbake til det sykehuset hvor jeg var og tok utredningen. Fordi ja, det er jo et sykehus, så de har på en måte alle slags mulige tilbud der. Altså, shit for en glød jeg fikk av det der CeraVe-produktene. Jeg har aldri brukt det før. Damn! Jeg må gå om 15 minutter. Jeg har ikke spist frokost, og kjæresten min har ringt. Hallo? Hallo? Så du meg ringt? Nei, melding hvor? Ja, men jeg ville bare si lykke til hos psykologen. Tusen takk. Er du klar? Jeg har ikke spist frokost enda. Jeg brukte litt lang tid på badet. Det er litt ironisk at jeg prøver å se så stelt ut som mulig. Du får ta noe frukt enda, da du har vel noe sånt. Ja, ok. Men du får prøve til å få deg litt mat i hvert fall. Ja. Men du får si på hvordan det gikk da. Ja. Jeg sitter og møter, men jeg svarer når jeg kan. Ok, takk. Ok, lykke til. Tusen takk. Ha det. Jeg elsker deg. Jeg elsker deg. Ha det. Ha det. Det er noe jeg setter, eller som jeg verdsetter veldig høyt med kjæresten min, er at han er veldig flink til å huske sånne ting, og så ringer han og sånn. Men ok, jeg må ha noe mat, men jeg er ikke sulten. Gud, nå kjenner jeg at jeg begynner å grue meg litt. Ja, jeg har jo den bananen her.
Digg! Nå kjenner jeg at jeg begynner å grue meg litt. Det sikkert bra. Og derfor er jeg glad for at jeg alltid prøver å dra litt tidligere når det kommer til sånne her avtaler. Fordi banen var 8 minutter for sent, og jeg holdt på å hoppe i en taxi. Men det er i hvert fall 5 minutter igjen til timen. Det gikk ikke an å gå der, det var så glatt, så jeg bare sklei ned igjen. Så typisk at sånne her ting skjer når jeg trenger liksom, å bruke noen minutter på før jeg kommer inn. Men nå er jeg liksom om bussen jeg kom på venterommet. I hvert fall trygg der jeg skal være, så er det inn. Der. Jeg vet ikke. Inngangen jeg egentlig skulle inn, jeg var stengt, så jeg måtte gå i inngang C. En som er en annen inngang. Det blir for mye. Faen. Da var jeg ferdig. Det snør jo som et helvete. Jeg vet ikke hvor jeg kan gå. Jeg har så lyst til å bare sette fra meg kamera. Altså, det er speileglatt her. Jesus. Jeg vet ikke, det er bare hver gang. Jeg husker jo det fra da jeg gikk til psykolog før. Jeg overlegger forresten, husker dere jeg sa det? Han er psykiater, og jeg er jo veldig glad for å få en psykiater, fordi de har mer erfaring. Men hovedforskjellen er jo at psykiatere har vært leger, eller utdannet leger, og de kan jo skrive ut medisiner. Det kan ikke psykologer. Men jeg hadde jo en mannlig psykiater før jeg begynte på folkehøyskole i 2016, og han var jo med på å redde meg. Så jeg er veldig, veldig takknemlig for at jeg fikk en mannlig psykiater. Det var jo det jeg helst ville ha. Han var utrolig hyggelig, veldig flink, rolig. Jeg likte han skikkelig godt, og det er så viktig. Jeg har erfaring med psykologer og psykologer som jeg ikke har hatt en match med. Og hvor viktig det er. Vi skal utrede ADHD-en på nytt, og jeg skal også bli utredet for borderline. Og som jeg sa til han, så vil jeg egentlig ikke det. Fordi selv om jeg er veldig åpen om de diagnosene som jeg har, så er jeg fremdeles veldig, altså jeg er veldig trygg i de diagnosene fordi jeg har hatt de så lenge. Og det å skulle få en ny diagnose er liksom egentlig ikke noe jeg er så veldig gira på, og jeg synes det er skummelt. Og han hadde full forståelse for det. Neste gang jeg kommer, som er om cirka en uke, som jeg er veldig glad for, fordi han har lyst til å sette meg på ADHD-medisin for å sjekke om det funker. Men det her blir bra. Jeg føler han tok meg på alvor. Og vi hadde veldig bra kjemi. Og han brukte navnet mitt. Og det liker jeg godt når de sier sånn. Ja, Nelly, når du sier sånn, så er det sånn man føler seg så sett da. Hvis dere skjønner hva jeg mener. Men nå skal jeg ta banen hjem igjen. Åh, det er pisskaldt. Det snør skikkelig. Men jeg blir jo så trøtt. Det var det jeg skulle si i sted. Jeg glemte å si det. Men erfaringsmessig, etter sånne her timer, så blir jeg så sliten og trøtt. Og til dere andre som går til psykolog, føler dere også at timene går så ekstremt fort? Eller timen går så ekstremt fort? Han satt av 45 minutter. Det føltes ut som det gikk 10 minutter. Så nå må jeg få meg noen frokost. Klokka er jo 1:30, jeg har ikke spist noen ting i dag. Han skal også hjelpe meg med søvn, sånn at jeg får litt bedre søvn, for jeg sover jo ikke noe bra. Jeg kan ikke huske sist jeg sov mer enn 4 timer sammenhengende. 3 kanskje til og med. Det er flere som sliter med å komme seg opp den bakken her. Det er et svært jævla jorde, og det er speilglatt. Det er ikke strøtt noe sted. What the fuck? Fann jo meg litt salat på veien. Og jeg har prosessert tankene litt mer på vei hjem. Som jeg nevnte i sted, så er det på en måte den her utredningen for borderline. Eller, det heter egentlig noe annet. Ustabil personlighetsforstyrrelse. Og man høres jo loco ut. Og det er jo først og fremst fordi jeg har et ekstremt humør som går veldig opp og ned. Og at man føler på en sånn ekstrem tomhet.
Og så har det liksom, det har gått opp for meg hvor syk man egentlig da, med det her borderline-diagnosen. Og som jeg prøvde å forklare til psykiateren, så synes jeg det så vanskelig å på en måte, jeg føler ikke meg som en egen person, jeg føler jeg mine tre diagnoser. Og jeg så trygg i de diagnosene. Og nå har jeg glemt hva jeg egentlig skulle si. Men jeg synes det skummelt at noen i det hele tatt vil utrede meg for borderline. Det var det jo på en måte etter jeg var på den vurderingssamtalen hos DPS, da jeg liksom fikk diagnosen moderat depresjon, noe jeg på en måte alltid har hatt. Og som ikke kom som noe sjokk, men at det ble fanget opp av han som utredet meg der, at jeg burde utredes for borderline. Hva slags, på en måte, hva var det jeg sa der, som fikk de til å plukke opp at dette burde utredes? Fordi borderline en alvorlig diagnose. Det jo selvfølgelig depresjon nå, men jeg så vant til å ha den diagnosen at det trygt for meg. Jeg vet hvorfor ting skjer, på en måte. Men borderline liksom aldri noe jeg har engang vurdert. Jeg visste så vidt hva det var. Jeg vet at jeg har noen familiemedlemmer som har diagnosen, men jeg har på en måte aldri lest meg noe særlig opp på det. Emosjonelt ustabil personlighetsforstyrrelse heter det. Borderline. Kjennetegnes ved tendens til intense emosjonelle svingninger, samt impulsiv atferd, uten å tenke på konsekvensene, ja. Og det her også er veldig vanlig for ADHD. Humøret er svingende og utforutsigbart, ja. Og man har ofte liten evne til å planlegge fremover, ja. Det er også ADHD. Relasjoner til andre mennesker kan være problematisk. Og det var det jeg sa til han, at det vet jeg ikke om jeg føler meg igjen i, for jeg vet ikke hva det vil si. Lidelsen skyldes et komplekst samspill mellom genetiske, altså arvelige, og miljømessige forhold som fører til en mangelfull utvikling av sosiale ferdigheter under hele oppveksten. Ofte betegnet av en oppvekst under ustabile og belastende forhold, preget av vold og misbruk hos foreldre. Er borderline alvorlig? Emosjonelt ustabil borderline personlighetsforstyrrelse er en alvorlig psykisk lidelse med høy mortalitet, selvskading og selvdestruktiv adferd. Det er mulig å bli helt frisk fra en personlighetsforstyrrelse, men det krever tid, hjelp og tålmodighet. Uff. Jeg høres jo spikspenn og gæren ut. Hallo igjen. Jeg hadde skikkelig vondt i hodet, så nå måtte jeg kaste i meg parasett. Jeg pleier å ikke gjøre det fordi jeg pleier å klare meg med liksom og hodepinne, og jeg er ikke så veldig glad i å bare kaste i meg mest tabletter. Men akkurat nå gjør det så vondt. Jeg har jo siden sist bare ligget et sted 90 days. Jeg er trøtt. Jeg prøver å ikke sove, fordi jeg har fått vakt, så jeg skal jobbe i barnehagen på torsdag og fredag. Så jeg vil prøve på en måte å snu døgnrytmen min litt, så da vil jeg være veldig trøtt når jeg skal sove etterpå. Og så er det en ting som jeg har lyst til å bare ta opp med dere, som jeg har tatt opp en gang tidligere. Kjæresten min ringte for et par timer siden for å høre hvordan det hadde gått i dag. Han har vært veldig opptatt med møter på jobb, så vi fikk ikke til å snakke sammen før da. Bare begynner å gråte og gråte og gråte etter hvert, fordi for de som på en måte ikke sliter selv, vet ikke helt, eller vet ikke, hvordan det er å være et forhold med psykisk sykdom. Og hvor mye det ikke bare preger den personen som er i forholdet som er frisk, men også den personen som er syk. Fordi for meg så er det veldig viktig at jeg er så god jeg kan være mot kjæresten min. Prøve å holde meg unna av og liksom reagere på ting.
prøve å være kjærlig så ofte jeg kan. Og det ting som vanskelig når man prøver å ta vare på seg selv. Jeg blir jo veldig sånn tenkende om at liksom, folk som i hans nærvær av venner, familie, liksom så friske. Og så kommer jeg liksom inn i gjengen og ikke det. Så får jeg en sånn følelse av at jeg må jo også være det. Så jeg prøver å virke mye mer oppegående enn hva jeg kanskje føler for å være. Prøver å ikke reagere på det jeg vil reagere på. Prøver å ikke bli lei meg. Prøver å forhindre konflikter sånn at jeg tar opp ting, fordi da blir jeg mye. Og bare det også veldig frustrerende. Og det vanskelig. Hvis det har seg sånn da, at jeg har borderline, så jo en av symptomene at man har et humør som svinger veldig, og at man selvdestruktiv. Og da det normalt for meg, og relevant for meg, å spørre kjæresten min sånn, nå har vi jo vært sammen en stund, begynner du ikke å bli lei av meg? Og så blir han lei seg for det, fordi at da tenker han, hva slags vibber det jeg sender som får henne til å føle det sånn? Og det trenger ikke nødvendigvis være vibber han sender, men det jeg som ser så negativt på meg, at jeg ikke klarer å fatte og begripe hvordan mennesker kan være glad i meg. Og det jo skadelig det også. Men så har jeg den her trangen til å spørre, fordi at jeg klarer ikke å forstå det. Og det å på en måte holde tilbake sånt, man føler det så sterkt at en person ikke liker deg, det vanskelig. Og man vet at det med på å ødelegge et forhold. Og han har jo full forståelse når jeg sier ting som det her, og han sier jo selv at han skal bli bedre på å forstå at når jeg reagerer, hvis jeg reagerer sterkt, så det på en måte at det går over, og det bare noe inni meg som får meg til å reagere sterkt. Og det synes jeg veldig voksent gjort, og veldig fint gjort, og veldig viktig hvis man skal være i et forhold med en person som psykisk hemma. Altså nøkkelen jo kommunikasjon. Det ikke alltid like lett, fordi situasjoner skjer, krangler oppstår. Men jeg prøver å se på det som at vi lærer av hverandre, og vi lærer hverandre bedre å kjenne. Men det veldig vondt når det skjer. Men det her har jo vært en veldig depressiv video. Gråting i hytt og pine, og oh my god. Jeg liker å ta med dere på den reisen her. Jeg vet at folk finner trøst i det. Og jeg lei av offentlige personer som bare legger ut overfladisk dritt. Jeg veldig trøtt. Jeg har så lyst til å sove, men jeg skal prøve å la være. Det blir spennende med barnehagen om 2 dager. Bare ta vare. Ta vare på de små, sårbare sjelene som så gjerne vi vokser opp og blir sunne mennesker med gode verdier og alle de forskjellige personlighetene. Jeg gleder meg. Og jeg skal være deres drømmevikar. Jeg skal være den personen som alle barna roper Nelly når jeg kommer på jobb. Endelig Superman her. Det ser kanskje ryddig ut her. Nei. Her har vi middagen fra stad, og her det litt brus. Og en skjei fra en is jeg har kjøpt her. Bø! Oi, det ser godt ut. Jeg ikke så fan av curry. Jeg var det på ungdomsskolen. Oi, hva dette? Og det var kaldt. En sil. Jeg skjønte ingenting. På ungdomsskolen så spiste... sjokoladen. Jeg har ikke vipsa deg. Faen, altså, jeg så glemsk. Jeg kom på sjokoladen nå. Jeg kom på det i stedet jeg la den her, og så kom jeg på det nå igjen. Jeg glemmer jo vipset, jeg skal gjøre det. Jeg tar en skinke. Hvor er det en skinke? Du, skal vi prøve å fikse de spottene på badet snart, eller? Ja. Det liksom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 spotter her inne, og det to av de som funker. En som funker. Det den der. Skal egentlig være to over her. Og 5 i taket. En som funker. Så fikk vi beskjed om å gjøre det selv av huseier. Har man egentlig lov, eller må man kontakte elektriker? Jeg vet da faen hvordan man fikk så spotter. Kjæresten min har sagt at han kan gjøre det for oss lenge, men så glemmer vi det bare. Hallo? Hallo? Jeg har laget meg litt kveldsmat. Skal vi se ferdig 90 days. Herregud. Takk for at dere har sett på videoen. Jeg håper dere likte den. Vil dere at jeg skal filme neste time også? Så må dere bare si fra om det. Og så heier jeg på dere som i samme situasjon, som synes at dette her veldig skummelt og vanskelig. Husk at menneskene her for å hjelpe dere, ikke for å gjøre narr, eller fordi de får penger for det. Det en grunn til at jeg har tatt mange års utdanning. Det fordi de vil hjelpe folk. Men vi snakkes i neste video, igjennom et par dager, cirka.
Jeg skal skrive kontrakt i morgen, så da får dere være med på det. Om et par dager. Vi snakkes i neste video. Good night, ta vare. Over og ut.